Joe's the mama, I'm sure all the henna now. Det klart for rebuspanikk. Ja, og rebuser, det jo vanligvis noe man kan ta seg god tid til å gruble over I sitt eget tempo mens man koser seg med en kopp kaffe eller noe annet man måtte foretrekke å drikke. Men sånn det ikke her. Lagene får altså se en rebus, og det de første til å trykke på knappen som får svaret, og da må de svare umiddelbart. Riktig svar gir poeng, feil svar gir poeng til det andre laget. Ja. Fy faen. Vi skal altså gjennom tre rebuser her. Det uttalen som teller I disse oppgavene. Da får dere den første rebusen her. Polka minus ka, pol, gris. Pol, så det pol pluss polar. Knut og Katrine mener de har en løsning. Hva mener dere der? Polarbrød. Polarbrød helt riktig. Faen. Forklar. Jeg var litt usikker på hva dropsene skulle være, men så jeg griser, så pol ka griser minus ka griser, så pol pluss ark minus k blir polar pluss brød. Ja, det helt riktig. Eksemplarisk løst. Her kommer en ny oppgave. Snik. Snik, snik, snik. Snik. Knut har trykket på knappen. Han mener han har det. Snik islamifisering. Ja. Der tok du en råsjans, Knut. Ja. Og det spørs om ikke det har sneket seg inn en stavelse for mye der. Kan du snakke oss igjennom? Snegler minus snegler S pluss ni pluss kål minus ål blir K. Snik pluss is pluss et lam. Islam. Is. Rockering minus rocken. Snik islamisering. Ja. Ja, og det du sa var snikislamifisering. Ja, men det bare fordi det det heter. Derom strides de lærde. Gjør det? Ja, det gjør det. Rebusen skal løses korrekt. Ja, greit. Svaret ikke korrekt. Og poenget går til Pedro og Ingeborg. Men de har jo en rebus til, må vite. Tok en sjanse. Ja. Her kommer den tredje og siste rebusen. Atlas. Minus retur, nei, enter minus E. Ja. Ter. Plus dette haifinner, minus I plus finner, så det hav, atlanter. Det jo, her jo enter, eller space. Space, ja. Space minus. Nei, men om space minus E, for det E for ekstasi antagelig da. Atlanter havsveien, kan det være det? Atlanterhavs SV eggen minus G. Ja. Knut og Katrine på bjella igjen. Og hva det nå da, Knut? Atlanterhavsvegen. Det helt riktig. Det det er. Kan du forklare? Ja, det Atlas som bærer verden på sine skuldre, minus S, og det Atla, og så det enter minus E, det? Ja, E minus ja. E-piller. Ja. Ja. Plus haifinner, minus I og finner. Så da vi på at Atlanter H plus V plus SV, Atlanter Havs V, og så det eggen minus en G-nøkkel, som vel en slags G, så eggen minus G eggen Atlanter Havs Vegen. Ja, det helt riktig det. Det var grusomt vanskelig. Fy faen, ja, dette var ikke lett. Fiolin minus, cello minus. Fele minus le, fe. Ferieparadiset. Ferieparadis. IT. Ferieparadiset. Tornado. Stormens virvel. Øye. Stormer minus ferieparadiset. Den. Syden. Kan det være noe? Kan det være ferieparadiset? Syden, da. Skal vi bare gå for det? Kloner. Syk. Syden. Ferieparadiset syden. Vet du hva? Oi! Det var veldig jevnt, men altså Jonas og Kave var hakket før Peder og Ingeborg. Fy faen, det var bra. Hva tenker dere på, Jonas og Kave? Hva svaret? Ferieparadiset, syden. Mm. Okay. Helvete, hvis det det nå. Det helt riktig, det. Ja, ikke sant. Fortell oss hvordan dere kom frem til det. Fele minus le, det fe. Mm. Plus ribbe, det feribbe. Ferie, ble det? Paradis. Ja.
Det er IT. IT. Mm. Så har vi ferieparadis, og den klarte vi ganske fort. Ja. Og så sykloner. Og etter så ser du mange av samme person som er kloner. Så sykloner minus kloner er sy. Og så har du dent minus T som er den. Sy pluss den er syden. Ferieparadiset syden. Ja, det er helt riktig. Veldig bra. Ok, dere. Her får dere rebus nummer to. Salat minus... Det er Ernie. Stern. K. Sikring. Pålegg minus legg. Sikring minus sik. På. Ring. Og så er det... Påring. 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 Kål minus... Okay. Påring. Slå på ring, er det sikkert. Altså, det kan du slå. Ja, Jonas og Kave er på knappen igjen. De mener de har ordet. Hva er ordet? Slå på ring. Ja, det er helt riktig. Det er slå på ring. Skal vi prøve på en forklaring? Ja. Kom igjen. Smart. Ja. Hvis vi starter med coleslaw, og så har vi Colbert minus Bert. Så det blir coleslaw minus coal. Så er vi bare nedi slaw. Mm. Pålegg minus legg, og sikring minus sik. Ja. Ja, det er helt riktig. Og det blir slå på ring. Jeg hadde lurt på hva påring kunne være for noe. Ja, det er poeng til Jonas og Kave, men det er en oppgave igjen, Henriette. Og ja, ny sjanse kommer her. Garden. Minus Mr. T. Minus T. Gardis. Garde. Minus sil. Minus L. Det her er si. Ja. Gard. Twist. Minus V. Minus, det er Paul T. Jørgensen. Hvem er det? Han er Magnus. Gardist. Minus gard. Nemovit. Gardisinemotstander. Vaksinemotstander. Ja! Der mener Pedro og Ingeborg at de har løsningen. Hva er det dere har? Vi har vaksinemotstander. Det er helt riktig, Peder og Ingeborg. Forklar hvordan dere kom frem til det. Vi har en vakt. Minus T blir vakk. Og så har vi en sil minus L blir si. Da har vi vaksine. Da har vi vaksinemo. Og så har vi T fra Twist. Og så tar vi bort dobbelt V. Ja, for det er Anders Magnus. Og så er det Anders Magnus. Og så tar vi bort S-en til Anders. Så får vi vaksinemotstander. Det er helt riktig. Og dere var jo litt på vilspor, Jonas og Kave, for dere hadde hvem som siste person? Paul T. Jørgensen. Og da blir det vanskelig, selvfølgelig. Da blir det vanskelig, ja.